I Norge anbefales alle kvinner å ta regelmessige celleprøver fra livmorhalsen, men visste du at man også kan få celleforandringer i ytre del av skjede og vulva også? Dersom du opplever at du får forandringer i form av hvite, fortykkede områder som sprekker, klør eller svir, så kan dette også være tegn på forstadier til kreft i ytre del. Dette kan du få sjekket hos oss på Aleris Majorstuen.